Hei, jeg heter Joakim, og jeg som sjefen av Best Gamer. Ja. Ja, nå skal jeg vise en annonsement. Det at YouTube-kanalen min... Min tur, Joakim. Hæ? Den min tur nå. Min tur. Ta mot. Roger, hva faen er det? Idiot. Hei, jeg heter Roger. Og jeg er styr for Best Gamers kanalen. Og jeg er tvillingen til Joakim. Eller skal vi si... Jeg lurer på hva jeg skal si. Så får vi vite akkurat nå. Kom hit, Stil, kom an. Stil, kom an. Jeg heter Stil. Og jeg klarer ikke dette her. Jeg klarer ikke. Nei, faen. Så jeg bare, jeg heter Stil. Og jeg den dummeste. Så hvis du lurer på hva med flere til min enn oss. Ja. Joakim, han smarteste av alle. Og han mye bedre enn alle oss. Og så har du Yogi. Han som blir mest forbannet og kødde. Og så har du meg. Og jeg er mest spanningste og dummeste. Ja. Og jeg er så kjei nå. Kjei, ikke kjei, men kjei. Ja, kult. Og jeg vet ikke hvor man avslutter dette her. Ja. Så jeg må avslutte videoen her. Dessverre. For jeg skulle bare vise annen spekt. Og vi skal lage en tipping Joakim. Fuck! Fuck! Men jeg bare klippte ut det. Og vi skal lage tre personer som blir i video her, så jeg har gitt dem. For det er to stykker, det blir tvillinger. Og tre stykker, jeg vet ikke det betyr. Treninger, jeg vet ikke hva jeg gjør. Så ja. Så vi håper dere koser dem i videoen her. Jeg vil din liste. Hva er det? Å ja, å! Ja, og som jeg skal si noe her viktig, det er det jeg skal subscribe. Og så er det kristen år. Og så må du like videoen, det er viktig. Og vis til alle vennene dine.